da den enkle muligheten å bruke hele, eller så brette oss sammen. Og da betyr det at det er enklere enn å bruke en svamp, for en svamp blir fort full, men her skal det kunne brukes lenge. Så det er min filmkarriere, så hvis jeg søker under navnet mitt og video på høgskolemålet, så vil jeg finne meg der. Så nå har vi klart å gjøre den første delen av jobben, og da var det spørsmål. Hva er det som kjennetegner et luksusgode? Jo, det er en inntektseffekt. Og det betyr at hvis folk får 10% mer i inntekt, så vil de øke forbruket av luksusgode med mer enn 10%. For det normale vil det være at hvis folk får 10% mer i inntekt, så vil de bruke en del på et forbruk, slik at forbruket der vekser med mindre enn 10%. For de har tenkt å kjøpe mer enn et gode. Jeg mener jo det. Og det mindreverdige gode, det fikk jeg forklare før vi gikk ut, det betyr rett og slett at hvis inntekten går opp, så bruker vi mindre av det. Så det er små, gammeldagse laptopper er vel et eksempel på et mindreverdig gode, hvis du kan kjøpe en nyere, mer avansert, ikke da? For de fleste som får mer inntekt vil kjøpe en mer avansert. Ja. Da har du skjønt det, så da må vi komme så langt at vi har fått påvist inntektseffekten, og så kan komme litt at enda til pris- og krysspriseffekt. Så det som står det da er at i etterspørselen etter godstransport er litt annerledes. Det som påvirker etterspørselen etter godstransport er for det første prisen på godstransporten, også på alle andre alternativ, og så er det prisen på de varen, enten det med frakta eller alle andre varer som kan omsettes. Så godstransporten er litt mer komplisert, og det er veldig mange faktorer som påvirker det. Og det har vi tenkt sjansen på at det er sterke innabokslesing, så det leser på en gang. Så det tek vi opp her, så vi bare har 3 timer til disposisjon, men vi strengt er på det at 100. Men når vi hadde på i 90 timer her, så hadde de fleste av dere enten sovnet, fått inn SMS, som det bare en kompis sender dere om at de skal komme herifra så fort som mulig, og så videre, så de får blir det 3 timer, og ikke 100. Er det en grei deal? Slik at de som har tenkt å sende den sms'en, så vent til den nærmeste 3 timer. Det betyr at vi kan påvirke etterspørselen på forskjellige måter. Vi tenker oss 3 måter å gjøre på. 1. Prisen endrer seg. Og hvis prisen går opp, så går etterspørselen ned. Hvis prisen går ned, så går etterspørselen opp. Prisen på andre gode, så betyr det sånn at hvis det koster mer å kjøpe pizza på studentfester om kvelden, så vil flere og flere studenter velge å gå hjem, i alle fall droppe drosjen, og i verste fall heike med en eller andre av de andre studentene så lenge han er edru, jeg mener jo da. Og da sier jeg at hvis han er fra en herlig omliggende kommune, så vil han kjøre gjennom sentrum i 150 km i timen, og da blir det i alle fall stoppet og kommer ikke hjem hvis politiet er nærheten. Så det er et eksempel på. Pris på andre gode påvirker etterspørselen etter dette her gode du studerer. Og det siste er da, hvis folk får inntektsvekst, eller redusert inntekt, så påvirker han. Vi kaller det elasticitet da, så det er den prosentvise endringen i forbruket. Hvis du endrer prisen med 1%, med heldig og vanligvis det 1%. Og hvis du lurer på en forbrukere, så svarer ja, senest i løpet av denne veka, for jeg skal levere inn neste mandag, og da står det i oppgaven en relasjon til en priselastighet. Ok? Og da kan vi ta en test, siden det nå begynner å bli mer vaken igjen. Hvis priselastigheten er minus 1, så skal jeg forklare med 2 ting. Hvorfor er den minus 1? Mengde, pris. Jo, det betyr at etterspørselen ser sånn ut. Så betyr at hvis prisen går opp, så går etterspørselen ned. Derfor er priselastigheten alltid mindre enn 0. Ok? Når det er minus 1, så betyr det at hvis prisen går opp 1%, så går etterspørselen ned 1%. 1 på 1, da blir det stilt. Hvis du deler 1 på 1, da får du 1.
Så det er så enkelt som det. Så det er ikke den mest avanserte matematikken du må kunne for å løse innleveringsoppgaven. For de som ikke kommer i gang, så tror de ikke mer, men for de som kommer i gang, så ser det ikke sånn ut så langt. Ja. Så det er ikke sånn at jeg har stående lange køer utenfor mitt kontor, der alle skal forklare alle spørsmål i oppgaven. Så det betyr at vi oppfatter at noen av dere er flinke i matte og ikke trenger å spørre. Det er et godt tegn før eksamen. Hvis den direkte priselastiteten er større enn, lik eller mindre enn 1, ja, det var ikke det min, greit. Slik at da endrer prisen seg, og det er en viktig indikasjon på hvordan vi utvikler markedstilpasningen vår. Og det viktigste er det å si, er at betalingsviljen er nesten uavhengig hvis priselastiteten er nær null. Så hvis vi bøyger litt på den der, og lett den være sånn, så ser vi her at hvis vi endrer prisen med 1%, så hva skjer med etterspørselen? Nesten ingenting. Hva er det som kjennetegner et sånt gode? Det er et nødvendig gode som vi må ha, og prisen betyr egentlig ingenting. For det som står her, det er at dette er den dagen det skal opp til eksamen, det er forsover ikke, det er nøyaktig 12 minutter til at eksamen begynner, og det skulle ha vært der for 3 minutter siden. Da kan de selvsagt begynne å gå og hoppe på det beste, men den enkleste måten å komme seg fortest frem, det er å skaffe seg en drosje som kjører fortest mulig frem, så du når frem til eksamen. Altså det er helt andre forhold enn prisen som bestemmer om du vil ha eller ikke. Så det er den ene. Men ser det omvendt. Her er det sånn at det er en liten endring av prisen, den var litt stor, gir store utslag i etterspørselen. Det man kaller prisfølsom etterspørselen. Og det betyr altså at det skal bare bittelite til, så får folk til å endre adferd. Og da skal jeg fortelle en gjeng økonomer i Oslo i morgen og si at køa som er kjennetegnet ved at trafikken går rimelig raskt under, og køen er egentlig litt lang, de kjører bare litt saktere enn de hadde tenkt seg, så skal det bare en bittelite påplussning av vegprisen, så kvitter de med halve køen på no time. Kort og godt for at den prisen er så viktig, at øker prisen litt, så forsvinner det ut. Det er kanskje litt overraskende for deg, men det skal du få vete etterpå. Og hvis du er uenig med meg, så skal du også få vete etterpå. Da sier vi at prisen er nesten, eller etterspørselen er nesten uavhengig av prisen. Krysspriselastisiteten forteller oss om et substitutt eller komplementærvare. Substitutt. For de som er interessert i fotball vet at det er han som sitter på benken som bytter plass med han inn, så det er når du bytter mellom to, sant? Det er substitutt. Komplementære betyr at de utfyller hverandre. Og hvis man var heldig da, så kan man si at et eksempel på komplementære gode er bil og dekk. For etter den 1. november må du ha vinterdekk. Og hvis du ikke kjører på vinterdekk, så blir det forholdsvis dyrt. Så at du etterspørselen etter vinterdekk går opp hvis du har flere biler, stemmer ikke det? Du kan jo ikke skifte vinterdekk fra bil til bil for hver dag du bruker det. Men de fleste av oss vil heller ha 8 bildekk i stedet for 4, når du har 2 biler, vet du med det? Eller hvis du kjenner noen, så ber han ringe, og så kan han forklare bittelitt med dette her med pris sammenhengen. Det er den ene. Bil og bensin. Og så, ja, men hva hvis det er dieseldreven? Ja, men det er bil og diesel da. Ja, men hva hvis han er elektrisk dreven? Det er litt verre, for du får lov til å putte den inn i en stikkontakt gratis, så det er litt verre, men bil og bensin må nødvendigvis være sånn. Har du flere biler, så bruker du mer bensin. Ja, det kan jo hende at du har en stående i en Jaguar, som ikke har råd til å kjøre, men du kan lade stå utenfor garasjen hele tiden, så ser det ut som du er veldig rik, men grunnen til at du ikke er veldig rik, er at du ikke bruker den. Så det er ikke en sammenheng med det. Men det normale vil være flere biler, mer bensinbruk. Okay. Og bil og ferie. Så hvis det er en bil som skal krysse en fjord, så trenger han en ferie. Hvis det er flere biler som skal krysse sammen fjord, så trenger de flere ferie. Yes. Det er lovende allerede. Vi kan snakke om uavhengige gode. Det betyr at hvis jeg for eksempel har en bil
Og så får jeg lyst til å kjøpe meg en softis. Hvis den softisen er billig eller dyr, så vil ikke det påvirke min bilbruk, er vi enige om det? Hvis ikke alle ungene som sitter i bilen skal ha softis, og må kjøre med bilen fram til softisen før jeg får fatt i den, så vil det være sånn at biler og softis er det ingen sammenheng i forbruket mellom. Ja, kanskje på heite sommer, når det er slutt på softisen, og så vi har med normalt så er det sånn, helt uavhengig av hverandre, så det er null krysspriseffekt. Høres det ikke godkjent ut? La oss snurre på hovedet og si. Etterspørselen etter sykler er sannsynligvis uavhengig av klatreutstyr. For at hvis jeg skal sykle, så må jeg sykle på en gang- og sykkelsti. Hvis jeg skal klatre, så må jeg opp i treffhallen, ikke sant? Og prøve å sykle opp veggen i treffhallen. Så ser du at det er ikke så veldig mange som vil etterspørre sykkel for bruk der. Men derimot vil det være veldig mange som trenger klatreutstyr. Så det er uavhengig. Ja, greit. Og da står det i boken for deg, Evrika, som kommer så langt i repetisjon, eller lesingen, følgende. Eksempel på priselastisk etterspørsel er ikke... Nei, da må det stå feil. Jeg trodde fritidsreise var... Men det er ok, det er ikke så nøye. Det står at arbeids- og rushtidsreise er minst elastisk. Hvorfor er det da? Jo, kanskje så kom på jobben og sier at det var på grunn av køen i dag, så orket jeg ikke bruke så lang tid i køen, så jeg var hjemme. Ja, du tenkte å jobbe lengre. Nei, nei, nei. Men det var køen som gjorde at jeg ikke kom. Nei. Så når du skal på jobb, så må du på jobb, og det hjelper ikke å komme med gode unnskyldninger, samme hvor god det er. Så arbeids- og rushtidsreise er et eksempel på veldig lite prisfølsomme tjenester. Ok. Det vi vet da er at hvis du er yngre enn sjåføren, såkalt barn og unge, så er du mer priselastisk. For da må du betale for bussen, og hvis bussen er dyr, så reiser du på færre reiser. I tillegg så er det sånn da at kollektivtransport er sannsynligvis mer priselastisk. Men det vanligste måten å si er at de som har minst inntekt, de må komme seg fram. Og for deg så betyr ikke prisen noe, for de er nødt til å komme seg til og fra. Og de har ingen ekstra bil de kan kjøre hvis to har brukt for bil og skal i to forskjellige retninger og så videre. Så de må betale der det koster, punktet. Og da fikk vi svaret på det spørsmålet vi hadde i pausen. At hvis inntektselastigheten er større enn 1, så er det et luksusgode. Hvis den er normal, så er den større enn 0, men mindre enn 1. Hvis det er et mindreverdig gode, så er den mindre enn 0. Greit. Da er vi ved dagens første høydepunkt. Generaliserte kostnader. Og generaliserte kostnader, det er det koster å gjennomføre transporten, som er da innsatsen de bruker og prisen på den. Og for å komme seg fram, så er det stort sett drivstoffutgifter på bil, ikke da? Da ingen av dere kommer til og fra høgskolen i Ola-bil. Nei. Og hvis du skal krysse en fjord, så blir det i tillegg ferjebilletten. Så de kostnader du har for å komme deg fram, er altså det det koster å få bilen fram, pluss ferjetaksten. Og så tar det litt tid. Og det betyr at den tiden har en pris. Så tiden T har en pris dobbelt V. Og det er for at vi lærte av dette av engelskmenn. T står for transport på norsk og engelsk. Jeg kan påstå at engelskmenn lærte av oss, sånn som med ski og liknande, men det vet jeg ikke. Men det er tiden vi bruker. Dobbelt V er den verdien tiden har, og vi sammenligner vanligvis med lønn folk har. Og det han tenker seg som så er at gjennomsnitt, så får folk i alle fall i eksamensoppgave ca. 300 kroner i lønn for den tiden de kunne ha brukt på jobb, men som de nå sitter i ferjekø på. Sant? Så hvis de sitter i ferjekø i en halvtime, og verdien av den halvtimen er 300 kroner, hvor mye har de brukt på å sitte i ferjekøen da? 150. 150.
Og hvis det er sånn at de må vente på land og ikke engang kan fraktes med ferja, og det er dobbelt så mye verdt, så er 10 minutter av 30, det er en sjettedel, og da må du også doble den. Så der er verdien dobbelt så stor. Ok, da var et tips til eksamensoppgave for de som ikke kommer i gang, og for de som kommer i gang, så vet de alt svaret. Men da er poenget da, den tiden du bruker på transport kan være selve transportutføringen, eller det kan være å ta i ferja, og den ferja kan ikke de fleste kjøre rett ombord på, og da blir det ekstra tid i tillegg til det. Og de av dere som skal studere etter veldig nøye, de vet at det er forskjell på ventetid og skjult ventetid, gjør ikke det? Nei vel. Da har de ingen nære slektinger som jobber på gossen på Ormen Lange anlegget på Utvingen akkurat nå. Der de fleste kommer rasende 2 minutter før ferja, og ikke kommer med. For fremst i køen står de som har brukt skjult ventetid. De vet at det er dårlig plass på denne ferja. Hvis jeg ikke er tidlig ute, så får jeg ikke være med. Så de som tror at de kan kjøre ombord 2 minutter før avgang, opplever at de får 32 minutter ventetid, nemlig neste ferjeavgang, som de var 2 minutter for sent ute til på forrige. Så vi snakker både om ventetid, den faktisk står og venter, men det som gjør at folk endrer transportadferd, for det er knapp kapasitet på den ferja, og jeg må være der når ferja går. Og hvis jeg ikke er langt nok frem i køen, så hjelper ikke om jeg er der, for jeg må da vente på neste ferja. Og da kaller vi skjult ventetid. Så den tidskomponenten kan også ha en skjult ventetidskomponent. Og hvis de ikke vil vite hvordan det fungerer, så tenker de ikke en tur på holdingen, men de kan ta en tur på holdingen 7:30 og 8 på en mandagsmorgon, og de vil være veldig overrasket på hvor mange som er tidlig ute for å nå ferja, og det er på grunn av skjult ventetid. For å være sikker å komme med. Ok, og nå kan de rekne på den i oppgaver de har fått. Ja vel. Greit. Det som står der da er at når det gjelder generaliserte kostnader, så kan du ha et alternativ til ferja. Og det heter i oppgaven tunnel. Det som skjer med en tunnel er at i stedet for å kjøre, i stedet for å ta ferja som du ikke kjører på, så kan det være sånn at hvis du er glad i å kjøre, så blir du ikke lov til å rigge att og frem og bord på ferja, men de fleste står i ro. Så da kjører du ikke noe som helst. Men skal du komme gjennom en tunnel, så står du ikke i ro, men da kjører du. Og da er det lengden på tunnelen du kjører ekstra, og i den oppgaven for deg av dere som kommer så langt ned i oppgaven, vet jeg at den tunnelen er 3 kilometer lang, for det er den ekstra distansen du må kjøre. Enten til tunnelen, gjennom tunnelen ut igjen, men mellom ferjekajen er det nå kommet inn tunnel, og den øker avstanden med 3 kilometer. Ok? Så da klarer du den delen der også. Da kan man jo ta videre. Tiden er altså da det brukeren offrer for å komme seg fram. Det offrer har en verdi, og den verdien kaller vi V for hver tidsenhet, og så ganger vi med T som antall. Det som er gjort i alle eksamensoppgaver så langt jeg har sett, er at det er lineære sammenhenger, så det er enkelt å rekne på. Så hvis det står da at hvis prisen er, eller la oss ta et tall i første omgang, så er den linjær av den enkle grunnen at den varierer med x som en 1 til 1 sammenheng. Så hvis x er 2, så endrer den seg med 0,2. Hvis x er 3, så endrer den seg med 0,3. Så det er en enkel linjær sammenheng. Og hvis vi nå ser meg rundt på den som var flinkest i mikroøkonomi, så trenger jeg ikke å rekne på det, for da vet jeg følgende om grenseinntekten. At stigningstallet på prisen og grenseinntekten er i forhold til 1 til 2. Hvorfor det er 1 til 2? Det er kort og godt følgende. Inntekten er P ganger X. Det betyr at det er 300 minus 0,1X ganger X. 300 ganger X er 300X. Minus 0,1x ganger x. 0,1x igjen. Ja vel. Og hvis vi deriverer inntekten der, så får vi, hva er den derivert av 300x? 300.
kan han derivert av 0,1 x i an. 2 ganger 0,1 som er 0,2 x. Så når det lineære sammenhenger, så er stigningsforhold på pris og inntektssammenhengen 1-2. Sånn? 1-2. Ok? Slik at de som er usikre på om de kan derivere, så er det forholdsvis enkelt med lineære sammenhenger. Skal vi ta en råsjans? La oss si at kostnadsfunksjonen ser sånn ut. Da er han linjær. Er vi enige om det? Ja. Yes! Hva er grensekostnadene som er den deriverte av kostnadene? Da er den 0,2, stemmer ikke det? Yes. Hvis denne var 0,1 x i an, da ville grensekostnadene være 0,4. Og da ser du at hvis de variable kostnadene er lineære, så er grensekostnadene lineære, men stiger dobbelt så raskt. Ok? Så det som står der egentlig, nå kan vi viske ut dette, for dette har jeg vist på film at jeg kan, så ser den sånn ut. Pris, grenseinntekt. Dobbelt så raskt. Variable kostnader. Grensekostnader. Dobbelt så raskt. Så det er fordel med lineære sammenhenger. Så det er forholdsvis enkle sammenhenger. 1-2. 1-2. Hele veien. Og da vet jeg, det er noen som husker monopoltilpassningen, så er den kjennetegnet ved at grensekostnader er lik grenseinntekten. Så dette er monopolets tilpasning. Yes. Så langt så greit. Det må bare begynne å glede dere til eksamen. Dette kommer til å gå strålende. Da jeg lager meg et lite døme, så jeg tenkte jeg skulle prøve dere på, som ikke er eksamensoppgaver, men ligner litt. Dere vil si at det ligner forholdsvis mye, men det er tilfeldig. Så det heter på nytt på nytt. Greit. Så det dere har fått nå da, for de som blar sent, jeg prøver å bla bak, yes. Det er at du har en linjær etterspørselssammenheng, som sier at makspris de vil betale er 500, og så vil prisen falle med 0,1 for hver stykk. Ekstra som er. Og det betyr at hvis det er 100 som etterspør dette her, så er prisen... Hvis det er 100 som etterspør, så er prisen gått ned fra 500 til 490. 100 ganger 0,1 er 10, og 500 minus 10 er akkurat. Han har sikkert slekt på Sunnmøre, som deler raust ut penger. Men det blir altså 490. Hvis det er 1000, så er svaret, da er det 400. Yes? Hva er, eller kan vi si, hvor mange etterspør dette her hvis prisen akkurat blir null? Jo, prisen er 500 og fedler med 0,1 for hver stykk. Og hvis du tenker ganger 500, eller deler 500 med 0,1, så er det samme som å ta 500 og ganger med 10. Og 500 ganger 10, det er 5000. Yes. Så det er det som står der. Det er en lineær sammenheng. Hvis prisen blir låg nok, så vil mange bruke det. Men et monopol vil sørge for at få bruker at prisen er høy. Det er hele poenget med å være et monopol. Ok, nå kan jeg bla om igjen. Den finner du i læreboken. Og den definerer altså kostnaden som en konstant faste kostnad, C0, og sin variabel kostnad som varierer med innsatsen, som kan være forskjellig. Men Q er prisen på den, og V er innsatsen. Har det stått greit ut? Strengt tenkt så vil jeg snudde på hovedet og si Q er quantity, men det står ikke. Det står V er volume, og Q er prisen. Men det er bare for å gjøre dere litt sånn på alerten, sånn at dere ikke lener dere tilbake og tror at alt er enkelt. Nå er det litt vanskelig å sammenligne. Yes? Det vi sier da er at transport
tilbud i funksjon av grensekostnadene. Ok, da må vi viske en gang til. Og det som er fordel med tavla, som ikke det kan gjøre i, på siden av sliden, er at dere kan ikke bruke den andre figuren. Men det som står her er selvfølgelig. La oss si at kostnadene i gjennomsnitt ser sånn ut. Dette ligner på en bokstav, gjør ikke det? Litt dårlig skrevet en U, kan ikke det passe? Så vi kaller det gjerne en U-formet gjennomsnittskostnadskurve, som betyr at til å begynne med så senker du kostnaden ved mer produksjon, men så når du et punkt at det er dyrere å produsere ekstra, så da begynner den å stige igjen. Og da er det de som er flinke i matte som vet at da er grensekostnadene mindre enn gjennomsnittskostnadene hvis de skal gå ned. De som ikke skjønner det kan spørre den som var flink i mikro i fjor, i vår, var det da? Det vil forklare kortkaffe. Så til begynner med så vil grensekostnaden være mindre enn gjennomsnittskostnaden, for ellers vil ikke kostnaden gå ned. På et eller annet tidspunkt så begynner de å vekse opp, ja. Og så går de gjennom der. Og hvorfor vet man at de går gjennom der? Det er kostnadsoptimum. Og det betyr at nå vekser kostnadene akkurat like mye som endringen i gjennomsnittskostnadene. Og da krysser de gjennom her, og da kaller vi KM, som var kostnadsminimum. Frem til nå så er tilbudet null. Hvorfor er tilbudet null? Står i læreboken. Men det betyr at hvis du ikke får dekket kostnader med produksjon, så vil du ikke tjene penger, og da produserer du ikke. Så det vi antenker da, er at hvis du er en bedrift, og nå har vi sagt det er bedrift, så lever det pizza studenter på høgskolen i Molde. Og hvis ikke studentene er villige til å betale der det koster å ha både pizza og ovn til å bake pizzaen din, så får de ikke det. Så en minste pris må du ha, så gjør at du går med overskott, men fra da så er du villig til å tilby. Og da føler du grensekostnadskurven, som vi kaller dette for tilbud. Ok? Så for å tilby, så må du ha dekket alle dine kostnader, så tilbud er null, inntil du får dekket alle kostnader. Men fra da så føler tilbudet det det koster å produsere ekstra. Så langt så greit. Dermed nå kan jeg si at hvis du tenker summen av grensekostnader i produksjon, så får du totaltilbud. Så alle som tilbyr må dekke sine grensekostnader for å tilby. Og det betyr at de har litt forskjellige dekningspunkt sannsynligvis, men summen bortover der gir det et samlet tilbud du får. Så dette er kostnaden av ei ferie. Men over Moldefjorden trenger du fire, så for å få tilbud så må du summere for alle fire, ikke sant? Så det er det som står der. Du kan selvsagt ha ei ferie, men det betyr at den køen som i dag er lang, blir mer enn fire ganger så lang. For det tenker lengre tid å kjøre ei ferie over, enn kjøre fire som går mellom det parallelt. Ok? Så det som står der, tilbud, en funksjon av grensekostnader, så lenger å dekke alle kostnader, så over gjennomsnittskostnader. Og det har jeg lært før, men husker ikke hva jeg har lært før. Hverken i mikro eller i transportøkken vi de forløsningene følger på nett. Nei vel. Nå kan du bla tilbake på nett på denne versjonen her. Her skal du være ferdig å spole. Og så står det lett for. Vi kaller altså et kostnadsminimum, så tilbudet er fra du når kostnadsminimum. Alt utover det er du villig til å tilby. For du selv alt, kan du risikere at du ikke selger noe som helst? Litt avhengig av hvem som tilbyr da. La oss si at etterspørselen ser sånn ut. Har du selgt mye? Tilbud er null. Hvis ikke du er villig til å betale prisen her, så er det at du er villig til å betale prisen, for da det er så låg, ser det ut som de er villige til å tilby da. Nei. Hvis dette da er et monopol, så betyr det at grenseinntekten er her, og du kan risikere at monopolet vil takke nei til å produsere. Men de har en mulighet at de kan påvirke prisen, så det er det koster å produsere dette her, får de betalt for at de kan ta en høyere pris enn om de må konkurrere med andre. Så det kan hende at et monopol vil tilby da, men det er en annen historie, så den leter vi ligge denne gangen.
Men når vi skal ha transportøkonomi 2 om 2 år, på slutten av masterstudiet, skal vi komme til andre ting. Er det en grei deal? Men det må være helt på slutten av masterstudiet. Ja vel. Ok? Og da vil en av dere være en stipendiat 2 år senere, og vil fortelle dere til de som er masterstudenter om 4 år, for da er de midt i sitt andre år som stipendiater, og har spesialisert seg på transportøkonomiske problemstillinger, der monopolet er den dominerende markedsfaren. Og det er doktorgraden, skal presenteres da i oktober, hva blir det da, 2019. Og da er det alle sammen invitert inn igjen, men de får ikke annet enn pizza, og må komme dere til å få selv, for de har ikke råd til å betale, i alle fall ikke stipendiaten. Hører det så greit ut? Så det som står der, tilbudet, når du får dekket kostnadene, og følger grensekostnadsfunksjonen. Det ser litt strenge på meg, men dessverre, dette er bestemt i læreboken, så jeg kan ikke overprøve det. Ja. Boken studerer da i tillegg stordrift og udelelig tilbud. Vi venter litt med stordrift og tar heller opp følgende problemstilling. La oss si at å tilby dette produktet er kostnadsfunksjon 20.000, og det at 20.000 betyr at det er de faste kostnader. Varierer ikke med produksjon, altså det vi kan si sannsynligvis investeringen koster oss for driftsperioden. 0,025. Forholdsvis billig å produsere, har det så ikke ut sånn. Det er altså 2,5 øre. Hvis du prøver å betale for en enkelt, så klarer du ikke det. For ingen av dere kan ha 2,5 øre hvis det ikke kommer en gammel islandsk tiar, som nå er verdt cirka da, etter devalveringen som vi gjør. Men ingen av dere er fra Island. Ingen av dere kan skape Island. Nei. Så dette er altså et eksempel på en veldig låg kostnad per steg. Men det ser nå da, at det er konstante grensekostnader, for det er lineære variable kostnader. Ok. I læreboken så diskuterer de spesifikke, altså knytt til et bestemt tilbud, felles når du har flere tilbud som bruker de samme, la oss si, administrative tjenestene, og generelle, men vi vil heller snakke om sunk cost, for det har vi veldig sans for. O og G er to plasser her i fylket. Det er en by med et fotballag som er på langt vekk så godt som det i Molde, og heter, og øyet der ute heter eller Godø, ja. Kan velge hva du vil. Det er to av å velge. Mellom dem så går en undersjøisk tunnel. Det vet jeg. I alle fall det er fra Sunnmøre. Så det er ikke store på meg, så snakk på Sunnmøre. Det går en tunnel. Det går faktisk to tunneller der ute. Tre, hvis du tenker opp alle tre, tror jeg. For de bygde først to for å komme til Vigra, og så bygde de en til Godø, så det er tre. Men dette er et eksempel på sunk cost. La oss si at denne her tunnelen ikke lenger er lønnsom. Ingen vil betale for å kjøre gjennom denne tunnelen. Hva kan du bruke den til? Kan du ta og så flytte den til en annen plass og bruke den som undersjøisk tunnel? Nei. Kan du ta den opp på land, snu den rundt og lage bro av den? Nei. Det enkleste du kan gjøre er egentlig å åpne på begge sider og la den bli full med vatten. Men da vil friidrettseliten i Ålesund og fotballspilleren sannsynligvis produsere, for dette blir en fantastisk plass å ha intervalltrening. For det er null trafikkrar. Han ligger der fritt tilgjengelig. Han er allerede si, null verdt. Men han kan i alle fall brukes til intervalltrening. Og da kan du springe oppover, og de raskeste springer hele bakken opp på 4 minutter, mens de som er litt senket, de må springe i hindelen, der de kan være halvveges opp for 4 minutter. For jeg tror intervall er sånn 4 minutter, og så gå 4 minutter på gå. Den er null verdt som alternativ. Kostnaden er sunk cost. De er tapt for alltid. Du kan selvsagt legge den ut på finn.no, og så ringer det en fra Karlsøy i Troms og sier at de trenger en undersjøisk tunnel, og du sier, du skal få den veldig rimelig, du skal få den til 2 millioner kroner. Men pass på at ikke han kommer og ser på tunnelen før han betaler for den. Sankost. Tapp for alltid. Du klarer aldri å få det inn igjen hvis ikke noen er villig til å bruke den.
Og det er veldig få som er villige til å bruke en undersjøisk tunnel til noe som helst annet enn å kjøre bil. Eller buss. Eller motorsykkel og solvandre. Greit? Så sandkost betyr rett og slett, følg den med vatten, ferdig med den. Borte vekk for alltid. Null mulighet til å hente den inn igjen. I motsetning til bru over Atlanterhavsvegen og Storseisundet, der det ser ut som det er like mange reklamesnutter som biler på enkelte tidspunkt, så da kan det brukes alternativ, for det er alltid et eller annet bilfirma som trenger litt spektakulær turreise for bilen sin, som tåler alt, og det er jo tillegg dårlig vær rundt det. Så det er ulikt tunnel. Men jeg tror ikke det er så veldig mange som ville vært på den Atlanterhavsvegen hvis de ikke kjørte bil over den. Det er altså sandkast. Så hvis du lurer på hva sandkast er, så er det en investering som ikke har alternativ bruk. Null verdi utover det som er dagens bruk. Det kan få et eksempel til. Jeg går ut ifra at hvis det legger ut på finn.no at det er interessert i å kjøpe cupfinalebilletter for 2014, så vil det kunne få et tilbud om det. Sørg for at det er gratis, for kan du bruke den billetten til cupfinalen 2014 for å se cupfinalen 2014 nå, så har du evne som du bør utnyttes til helt andre ting. Jeg mener jo da. Yes. Så, sandkost, det er noe som er tapt for alltid. Du har brukt pengene, kan ikke få dem tilbake. Selv om du kan, selvsagt, på en fredagskveld på studentkroa, presse inn opp etter veggen og sa at hvis ikke du kjøper cupfinalebretten, så skal jeg sørge for at du blir endende på den nye fellessykehuset inn på Hjelset, for dette kommer til å bli så langvarig at det må være et fellessykehus for å behandle siste delen. Da kan det hende det for, men normalt, sandkast er tapt for alltid. Bokstav. Ok. Bortfall kan han unngå, men ikke sikkert, sånn som sandkast. Da har jeg forståelsen for at folk på Godøy og Giske stadig vekk kjører gjennom den tunnelen i perioden der det koster, men nå kjører desto flere gjennom, for nå er den gratis, stemmer ikke det? Du kan ikke få lov til å betale bompenger i tunnelen, men du er ikke nødde lenger. Nei. Eller for å si det sånn, den som betaler tunnelpenger gjennom Godøy og Giske-tunnelen nå, han er i alle fall en veldig samfunnsbevisst støttespiller. Men for å si det også, hvis de tror at de får at det er Sunnmørsbanken for det, for de som betalte de tunnelene med Sunnmørsbanken, så svarer nei. Det siste tegnet jeg har sett etter Sunnmørsbanken, det var en sånn baldakin på Rådhusplassen i Oslo, for de hadde et kontor oppe i andre etasje, og de som kjøpte kontoret hadde ikke oppdaget at det stod Sunnmørsbanken på utsiden, men det er det siste sporet han har sett etter Sunnmørsbanken. Så det har seg med også da, hvis det har en milliard eller to, så kan det være greit å bruke det, men vent før det bruker på undersjøiske tunneller. Det er sikkert andre ting som er mer fristende. Men på Sunnmøre var det ikke lønnsomt i Ålesund, men det var lønnsomt på Søre Sunnmøre. Der skulle de bygge en tunnel som skulle betale seg for 15 år, og før halve tiden var gått, så var han betalt. Forteller noe om forskjellige sunnmøringer, så er svaret mitt, det vet jeg ikke. Det må sunnmøringene diskutere seg imellom, men da er vi over på det som vi da heter. Hva gjør vi med transportmarked som vi nå har regulert? Jo, det kan vi gjøre det omvendt av å regulere, det kan vi deregulere. Det er en forskjell på å avregulere og deregulere. Nå er ikke det sånn at det tenker nordisk, det er ikke sånn på språknyanser, er det da? Men avregulerer, så fjerner du alle reguleringer. Har det stått greit ut? Ingen regulering. Deregulering, så betyr det ikke nødvendigvis at alle reguleringer forsvinner, men du reduserer tallet på reguleringer. Ok? Og da kobler man ofte sammen med konkurranseutsetting. Det betyr at det er et tilbud der i dag, offentlig, kommunale busser. Hvis det blar på gamle sånne fjernsynsprogram Norge på 70-tallet og 60-tallet, så vil du se sånne busser som var kommunale. Det er ikke det lenger, for de er konkurransutsett og privatisert. Hva er forskjellen på konkurransutsett og privatisert?
Jo, et kommunalt selskap kan drive et konkurranseutsatt tilbud, men det kan godt være privatisert, så da har du skiftet til private eiere. Har du stått greit ut? Så deregulering, ikke avregulering. Konkurranseutsetting betyr ikke nødvendigvis privatisering, men de henger av og til sammen. Grunnen til at han gjør det er at han ønsker at utstyret blir mer effektivt utbrukt, utnyttet. For eksempel at bussene går billigere. Nå blir det ikke mellom oss, men for å si det sånn. Det er sikkert ført med diskusjon om ferjetransport i Møre og Romsdal, som er konkurranseutsett, både ute på anbud. Han ble billigere de siste året. Var det uventet at han ikke ble billigere? For jeg jobbet sammen med Arild Hervik, som var ansvarlig for prosjektet. Vi hadde 5 sånne gratis ferger for passasjerer i 5 fylker, der de fikk lov til å by på å få den fergetransporten. Alle lokale fergetransportselskap vann kontrakten i sine fylker. Hvorfor i alle dager kunne de gjøre det? Jo, de vann en lottogevinst. De fikk en ny ferge. Det var den eneste måten de kunne garantere sin ny ferge på, var å vinne kontrakten. Ja vel, da sa de sannsynligvis med de tilsette, vil de ha en ny ferge, eller vil de ikke ha? Og alle tilsette, vi vil ha en ny ferge. Ja vel, da er det bare en til å gjøre. Et godt tilbud som ingen annen kan konkurrere med, så får de en ny ferge. Og alle sammen gjorde det. Så alle 5 fylker fikk alle lokale kontrakter, og ingen av de andre kunne konkurrere med dem. Og hvis jeg lurer på hvordan de gjorde det, så var det sånn at her i fylket, MRF, det hadde de 2 billigste anbudene. Så for å være helt sikker på at de fikk det, så hadde de først 1 som var veldig godt, og så er det 1 som var mye mer enn veldig godt for å være sikker på for dem. For de fikk en ny ferie. Og da trenger ikke være fra Sunndal og ha vunnet 1 million gevinst for å skjønne at det var veldig kjekt å ha, og derfor så vann de anbudet. Ok. Da har vi nevnt Jean Tirol før. Jeg tror at han sier Tirol, for han er fransk. Jeg er ikke sikker på om han uttaler æren rett, men han er i alle fall fransk, har fått minneprisen i økonomi, for han har diskutert hva skjer i et marked der du deregulerer transporten, og der det er mulig for ett selskap å dominere. Og kan det engelsk? Jeg tror vi skriver bare med en her. Nei. Det er alt for unge til å huske Henry Kissinger. Men han drev å forhandle med Sovjetunionen. Hva kan vi gjøre for at ikke de kaster en bomba på oss? Når vi truer å kaste en bomba på deg, de prøver å unngå en krise. Så deterrence betyr rett og slett å ha en strategi som gjør at du unngår at noen kaster en bomba på deg, for eksempel. Price deterrence betyr rett og slett at du har et tilbud som du vet at andre kan tilby, men du setter prisen så lågt at selv om man offrer skjorta og sjel i huden og innvollene, så har han ikke råd til det, og da hindrer du etablering. Og det er Jean Tirole sitt ene bidrag oppe i det her. Hva slags strategi kan du som selskap legge opp til for å hindre konkurranse i et konkurranseutsett marked? Ok? Så kan du spørre, kan reitene dette her? Og svaret er selvsagt ja. For hvis du ser på den konkurransen som er i matvareomsetningen i Norge, så der står den av 4 selskap, som snart er 3, som har hele markedet. Det er ingen plass til flere kunder. Jeg skal vedde på at hvis jeg ser ut her nå, så vil halvparten ikke ha vært på en matbutikk i løpet av dagen. Og den andre halvparten vil enten gå svolten til seng, eller dra dit i morgen. Så det er ingen plass vi kjøper mer hver dag enn i matbutikker, og det er dominert av snart 3 selskap. Høres det ut som konkurranse? Nei. Så det er et eller annet som Jean Tirole ser, så gjør det riktig. Og det viktigste er informasjonsasymmetrien. Det betyr at vi vet ikke alt når vi er kunder, eller de som prøver å regulere, vet ikke det de som blir regulert, selskapet, kan, og derfor kommer det dårlig ut. Beskjellet mellom skjult informasjon, det betyr at du får ikke den opp. Du kan prøve å få den opp. Men det kan også være skjulte handlinger. Det betyr rett og slett at noen prøver å fortelle deg noe som ikke er rett. På en måte sånn at de skjuler hva de egentlig burde gitt deg av informasjon. Ok. Du kan regulere 2 ting i et marked.
Dette er basismikro, og det får ikke lov til å ta pause før du formelker den. Du kan enten regulere prisen, den er den veien, ikke sant? Plusser på eller trekker ifra. Avgifter eller subsidier, ok? Eller du kan regulere mengden. Du sier at du får lov til å kjøre en buss på denne strekningen hver dag klokka 9. Ikke 2, ikke 0, men 1. Regulert til 1 stykk. Det er greit nok når det gjelder buss, hvis du kan stå og så se hvor mange busser kjører ut fra busstasjonen i samme retning, og hvis det er mer enn 1, så kan du stoppe det. Men det er mye vanskeligere å få en mengderegulering til å fungere enn en prisregulering. Og da skal du få nøyaktig 13 minutter å tenke på, så når vi kommer tilbake, hva for det er så mye enklere å prisregulere sammen med å mengderegulere? 13 minutter. Den automaten verker bare med kort. Men ellers er det mer å handle bort i kantina der, og da vinner jeg på.